Hi everyone! So now we're back. So we're trying to speak Norwegian. Just simple Norwegian. Okay? Vi har bodd i Norge i 9 måneder nå. Og ja, vi lærer norsk. Prøve å snakke norsk. Trives du i Norge? Ja. Ja. Puppy. Og Puppy, man. hva liker du best i Norge? Snow. Snow. Hva lager du med snow? Lage snowball og kaste på din ansikt. Ansikt? Ja. Herregud! Ok, det er alt for i dag. Ha det bra! Ha det! Vi ses!